21. til 23. juni skal det norske institutt her i Roma arrangere en stor konferanse om Jomfru Maria. Vi har møtt instituttets leder, Kristin Aavitsland. Direktør Kristin Aavitsland forbereder en av årets store begivenheter ved det norske institutt i Roma. En konferanse der Jomfru Maria er hovedperson. Hva slags konferanse er dette? Målet med denne konferansen er å samle forskere fra internasjonale forskere som er opptatt av Jomfru Maria og hennes betydning i renessansekulturen, eller den tidlig moderne kulturen på 1500- og 1600-tallet. I Italia særlig, men også over hele verden. Er alt i orden med konferansen og programmet? Alt ser bra ut. Skal du være der fra... Hele staben ved det norske institutt er i sving med å forberede den store konferansen som pågår fra 21. til 23. juni. Faglig ansvarlig er postdoktor Eleonora Carinci fra det pavelige fakultetet Marianum i Roma. Og hun utfordrer myter i synet på kvinnelige forfatteres historiske rolle. Eleonora skriver både om kvinnelige og mannlige forfattere, men hun har jobbet særlig med kvinner. Og det er litt kanskje i motsetning til hva ettertiden har et bilde av, at kvinnelige stemmer ikke kom til orde før nærmere vår egen tid. Det er helt feil når det gjelder 1500- og 1600-tallet, og i hvert fall i Italia. De er bare glemt i senere århundrer. Så det er en veritabel sånn gjenoppdaging av disse kvinnelige forfatterne. Jomfru Maria som symbol og rollemodell står i fokus på konferansen her i Roma. Men hva slags symbol er hun? Motsetning til hva man ofte har tenkt er at det å gjøre Jomfru Maria til et kvinneideal er å gjøre kvinnen veldig passiv på en måte. Ydmyk og passiv og lydig. Og det er selvfølgelig en dimensjon ved hennes person og ved kirkens tolkning av henne. Men disse tekstene viser jo et mye større mangfold. Og viser også at hun er en modell for visdom, for intelligens, for hun er handlekraftig og veldig mye mer sånn mye tøffere, egentlig, enn man gjerne tenker at kirkens bilde av Maria er. Marias rolle i kristendommen er jo først og fremst å føde frelseren. Kan hun egentlig bli et symbol på feminisme? Ja, altså det er jo nettopp det som veldig... Altså som man ofte har sagt, at det kan hun slett ikke, fordi at hun er på en måte... Altså, noen forstår henne som veldig sånn redusert til en form for, hva skal vi si, en rugekasse, liksom. Men temaen på særlig kvinnelige forfattere da, i denne perioden, og deres tolkning av Maria, så tror jeg man virkelig kan snakke om en form for tidlig katolsk feminisme. For katolsk.no Arnt Stefansen, Roma.